Carl Anton Svendsen på vei inn til årsmøtet i Kystpartiet Nordland. Det kommer det til å bli bråk av. Snart vil vi få se en maktkamp for åpen scene. For Steinar Bastesens varamann på Stortinget er kastet ut av partiet. Han er ikke velkommen i denne sal. I alle fall ikke av deler av partiledelsen. Isfronten mellom Steinar Bastesen og Carl Anton Svendsen er til å ta og føle på. Svendsen setter seg på første rad og er klar til kamp. Han våger seg til å hilse på Bastesen. Steinar. Carl Anton Svendsen har åpent kritisert Steinar Bastesens bruk av penger på Stortinget. Derfor ble han kastet ut av partiet. Nei, prosessen den taler vel for seg selv. Når man rydder opp for en mann som har laget til en masse rot, så skal man på en måte bli straffet for det, og det er ikke rett, og det kan jeg ikke akseptere. Han har i utgangspunktet ikke talerett siden han er ekskludert, men får lov til å holde hilsningstalen. Den bruker han utelukkende til å ta et kraftig oppgjør med Steinar Bastesen. At du styrer partiet utifra egen personlig interesse, både økonomisk og oppmerksomhetsmessig, at din reaksjon skulle bli å samle støtte for å kaste ut de menneskene som arbeider for partiet etter avsløringene om dine transaksjoner, ikke bare usmakelig, men totalt uakseptabelt. Halve salen klapper etter hilsningstalen. Steinar Bastesen gjør det ikke. Han skal nå svare på kritikken. Det er godt gjort å stille seg over Stortinget, å stille seg over landstyret, å stille seg over hovedstyret, som har fattet to vedtak. Det er godt gjort. Det er bare en par lagt å sette seg greit. Takk. Herifra og ut blir årsmøtet om mulig enda mer kaotisk. Etter flere pauser med heftige diskusjoner tar det 5 timer før møtet kan konstitueres. Lene Hamnes fra Vågan er en av 4 som er suspendert eller ekskludert. Hun melder seg ut på stedet. Kranglingen fortsetter på gangen, der noen gir klart uttrykk for sin enorme misnøye med Kystpartiets eksklusjoner. Og har det ikke vært for oss, så har nettopp en sted stått på tingene. Og det takket vi har igjen. Vi har jobbet ræva oss, vi har reist rundt og på valgvake og alt mulig. Og de 2 som vi blir suspendert fra Vågan, det er de beste politikere vi har. Kystpartiet er nede for telling. Årsmøtet vedtar at Carl Anton Svendsen ikke skal få si mer. Det aksepterer han ikke. Som du vitterlig har fått lest opp her nå, så er du altså ekskludert, og vi vil bruke Ranveig Bakken Ulsnes som representant for regionen. Forstår du? Du får ikke ordet, Carl Anton Svendsen. Vi gjennomfører ikke dette. Er du ferdig? Jeg er ferdig, men det... Jeg er til stede som valgt styrerepresentant. Jeg har ikke mottatt noen annen beskjed fra fylkestyret. Jeg har ikke mottatt ekskursjon. Hovedpersonen selv nekter å kommentere kaoset i eget parti. Indre partimessige forhold kommenteres ikke på TV eller radio eller revise. Dette er jo et åpent møte. Ja, men jeg kommenterer det ikke.